På 14 intense år vokste Bergensmenigheten Levende Ord til å bli Norges største frimenighet. Men på ett halvår raknet det på dramatisk vis, og krisen endte med at menighetens grunnlegger og ubestridte leder, Enevald Flåten, måtte gå. Jeg opplevde så konkret at Gud sa, Bergen er en viktig by for Gud. Og på det ord vi kom her til ingenting, og så Gud gjort et mirakel. Bli med meg, Eivind Algerøy, i mitt forsøk på å forstå et av de mest spektakulære fenomenene i moderne norsk kirkehistorie. Podcasten Levende Ords vekst og fall er en podcast for dagen, og du finner den der du lytter til podcasten.